Da seiler vi nedover Skjetjanjokk med medvind fra sør. Bølgene driver oss. Trenger ikke å padle så vidt en gang. Hva du sier, Erik? Dette gikk fort. Dette gikk fort. Skal vi inn en trang passasje her? Jeg vet ikke hva som venter der borte. Noe skummelt, tipper jeg. Nok et stryk, tipper jeg. Satan kommer strøm der. Hopper ikke den steinen her. Der. Det gikk jo på et vis. Og her tror jeg vi bare drar han over, ser du? Langs land her, sånn. Det går. Det går. Oi. Du kan ikke holde i det. Hva er det? Ingenting. Du må lade det snuten. Jeg går frem der. Men vi er ikke ute av det når vi kommer ut av det der heller. Helvetes mannskitt. Så vi får han ut her på utsiden av den bjørka. Snart er det tøvtid igjen. Hæ? Snart kan vi ta tøvet igjen. Tror om jeg allerede kan ta det. Brukte bare en rolig time kanskje på det. Og båten fylles med vann. Det er god stemning. Døkteipen er ikke helt tett. Åh, please ikke flere stryk nå. Koser vi oss på tur. Det er ikke felt. Så lenge det ikke regner i hvert fall. Det hadde vært jævla trist om det regnet. Hater regnvær. Ja, og hater det. Flaks at det er sol. Da. Ja, flaks at det er fint. Skal vi bare ned over 150 meter, så er det nytt stryk. Bæring. Sikkert bæring hele veien. Både båt og sekker. Ja. Fint augustvær, Erik. Er ikke du enig? Beste mån, det. Beste mån. Beste været, beste mån. Sånn, nå må jeg egentlig her. Der er best å gå, ja. Der er en stor sten. Skal du låne året? Det her. Ta den. Beste mån, hæ? Fy faen, vi koser oss i god vær. Det blir ikke mye bedre enn det her. Hæ? Var det litt regn? Hæ? Her regnet det litt. Bittelitt. Neida. Slutt å bæs. Lett sommerdusk. Sommerdusk her. Det skal det ikke. Liten duska. Ja, det er fint når det er sånn her. Det er det beste å være det her. Det er det beste å være. Folk sier det så trasig når det regner, men
Skjønner ikke helt hva de prater om. Åh. Man blir ikke tørre på leppene i det her været. Nei. Fuktig vær. Jeg vil se. Lite mygg, eller? Lite mygg. Bare hold båten litt, Erik. Jeg må ha en av meg og deg. Det var bra. Ja da. Å, se der oppe. Der hadde vært fint. Der hadde vært fint. Nei, men en hard dag. Hard dag i dag. Ikke noe, kjære mor. Kjenner det vondt overalt i kroppen. Ja, hvis du kjenner etter. Du bør ikke kjenne etter. Du må ikke kjenne etter. Men hvis du kjenner etter, så kjenner du. Vi har ordnet oss en fin liten sigøynerleir her. Altid tørk. Altid tørk. Alt ble vått. Ja. Igjen. Absolutt. Uten å kantre da. Ja, uten å kantre, men det holdt med at det pissregnet. Holder det. Det holder lenge. Men nå er alt tørt igjen. Begynner å bli vant med å tørke klær. Selvfølgelig litt skoene. Ja. Yeah. Siste mygga i år, tror jeg, som er på oss nå. Ja. Yeah. Plagsa. Stygge jævla dyra. Det er ikke mygg i forhold til i fjor. Nei. I fjor var det hissig.